Hej, hjertelig velkommen til Vakurleiki.fo. Arne får vise deg noe så får jeg lese 2 vers for dere. Det første i 17 Mosebok 28:36. Jeg stender, «Sujan skal du gjøre plato av røynen godle skjera inn i hana som innsikler ved skåret. Halgaður HARRANUM». Ups. Hva stender vi gjøre? Og der fest og henne band av blaven tekvi og sett henne oma for hikvene, så som Herren har avlagt Moses. Og det som snakker om henne at høvespressen i gamle smente, han har en god platt fest av panna, og her stod Halgaður HARRANUM. Det vil si, setter oss til suyes til Herren. Og et annet vers øysene, det kan det være nå? Ja, tempel kan det. Jeg kjenner, ui, 4 Korinth 6:9, vet at det ikke tempeltikkere. Vi som skikkvande, vi som har tidsom at Jesse tempel i andans, som uitikken og som tid fra for gode. Tid ikke tikkere ikke tid dorskjøpt, de gode likam tikkere. Og det som legger mest tid og ikke tikkere ikke vi tar det gode til. Og så får jeg fortelle dere. Jeg skulle legge video disse vikene, men det kom krint inn av skallafjøren, og jeg kunne ikke da hjemme. Jeg var så spent, så jeg måtte være hitja. Så jeg ser fyribils video inntil det ordentlig video kommer, og det her video forresten ikke seg om som tror. Det som jeg vil si, at nevna stått som verden at vi som trykker vi tar navn godt skrive av oss. Og det taler jeg veldig til meg til at jeg har kjøpt disse korsene som stender Vakurleiki.fo, så jeg vil gjerne sprøye bådskapen om jeg tar hjemme sine om det verset som vi gjør det. Så jeg gjør det i form av en visittkarton, og så gjør det også i form av klistermerton, og et tre som jeg får ut. Og så lykke ut av hitja. Så jeg skal ikke gjenge tom. Det gjør jeg ikke til hitja. Man vil si hva det ikke man på. Okay. Så jeg fann ut at man kunne få et magnetløst messelbilde. Så det dit. Og jeg helt det faktisk ved noe skole. Så jeg faktisk ved å kjøpe det. Og det er faktisk bare det førstleggere. Men så tar jeg fikk det hvor det bilen så blir jeg også. Men det kan vi ikke køre ordentlig kiksa, eller kan vi ikke gjøre en gang foil, så er det mega flåsligt. Jeg har Vakurleiki.fo skrive av bilen, og du ødel vite hvor du men det som så kom takker om var at verleggene i min liv, så ber jeg ikke Vakurleiki.fo av min bil eller min liv, men det som jeg verlig har vi skrive av min liv halga god, eller jeg har god til, det tar skikkende, så er det ikke min egne eller min egen langer som vi løser versen. Og det er så viktig at vi minnes til at hver så vidt om vi kører bil, eller om vi inne, så hører vi gode til. Det er akkurat som at noen godstend skriver av oss. Og jeg også jo, hvordan jeg oppført meg hvis nå det stod halga gode av panner som kvendige. Jeg også at jeg vil leve opp til det. Jeg vil leve som en kvinne som halga gode kvendige. Så jeg husker bare at det kanskje kunne være en god anmelding til lykken øyne at og lykkes vel for meg selv at også om hvordan lever jeg som jeg tempel gods i dattelen og lever jeg et liv som svært til at det er nesten jeg sier halga god eller din har god til panne. Så jeg halte til tanke som jeg har også nok snakket om søskene. Og det ser jeg avbjørende, det halte jeg, men jeg halte til kan være en bønn til at vi ber god og man minner oss og brødjungsøys at vi lever et liv som viser av han og som kan ære han. Ja, så takk for det, og hjertelig at video om sånn tror skal komme ut mikudagin. Etter fyribils video og en liten heilsan til tikkene. Annars, hvis du vil søke videoene først da det kommer ut omkring det sin snakka, så kan du skrive en e-mail eller en båt til min av Facebook. Eller du kan skrive til Dina Beck, Dina, og så B-E-C-H, Vakurleiki.fo. Og hvis jeg skriver til deg mail eller en båt så kan jeg sende både likon til det ordentlige videoet kommer ut, så jeg sier at jeg ikke mistet det.
Tusen takk for og vi suttjast. Bye!